Her har vi Thomas 300 kilo. Der kommer det inn 30 nye dumpere nå 1. november. Vi har et spesialtilbud til alle dere som vil kjøpe nå på 18 000 pluss moms. Da skal dere få med tilhengerfeste i prisen. Dere skal få med brøyteskjær. Og du skal få med en tømmerkasse. Dette er et tilbud som varer frem til 20. september. Thomas-dumperen, den har jo høy og lavgir. Så den kan kjøre som en snegle, og den kan gå fort som en hare. Du kjører den med spakene her. Denne gir du både gass med, det er gass og kløtsj i ett. Gassen her har du forhåndsinnstilt, om du vil kjøre på halvgass eller fullgass, men du gir gass og kløtsjer med den. Den er helt fin i bevegelsene. Kassen, den tar vi opp og ned med den spaken her. Karmene, de kan du utvide eller ta helt av, hvis du ønsker det.